Nå skal vi i gang med et nytt program som heter Access. Og det finner vi på samme måte som før, ved å søke eller finne det dere har lagret. Mac-brukere må muligens bruke ekstern skrivebord for å få tilgang til programmet. Jeg er litt usikker på om det kommer til Mac ennå. Du åpner den databasen de bruker, om den er tom eller de bruker en tidligere. Når du åpner tom database, så lagrer den der de skal ha den. Gi den et fornuftig navn, som for eksempel oppgavenummer og navnet deres. Oppsettet er likt som andre Office-program. Du har båndet øverst, statuslinjen nederst. Og imellom så har vi arbeidsområdet. Vi har en navigasjonsrute og dokumentvinduet. I navigasjonsruta så havner alle objekt vi lager, altså tabeller og spørringer og rapporter og så videre. Du kan søke her. Vi kan også filtrere på hva vi vil vise. Vi vil bare vise tabeller, for eksempel. Og den kan også minimeres. For å åpne et objekt, så dobbeltklikker vi på det. Da får vi opp i tabellvisning. Og vi kan bytte mellom visninger her oppå, eller nederst til høyre i statuslinja. For å avslutte, hvis alt er lagret, så er det fil og lukk.